er en videregående skole, så går det bare på skole. Før fra oss jobber dagen lang. Du hele Norges landeskam. Ser ut som en feit orangotang. Mens du står der og snakker som en hemma fantorang. Denne krisen så motherfucking ekte. Hele Norge pøyer dyrt når det Jonas som har styrt. Jeg sier ikke at Erna var noe bedre, men jeg har ikke noe valg. Med de utpriser i strømsal. For Norge sliter. Vi Fuck deg Trygve, du ikke noe bedre. Du og Jonas dårlige fedre.